Eller spiller så nært hjemmet sitt. Så det så mange pene folk å se på. Det godt. Vi skal spille litt nytt og litt gammelt for dere. Little girl, the very last moments alive, my son, I think.
Where I rest my head.
Kjell for noe av hva enn og hva I carry on when all is said I carry on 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 Never cared for who I want to win or why Stemningen på kvart I dag da det bra? Det bra? Var det noen som så X-Tool her? Yes Die Hard sport I hjørnet der Bra Steff Nå skal vi presentere noe nytt materiale for dere Som ble gitt ut faktisk I, For en snøtt halv år siden På en plade som heter The Acoustic Versus det noen som har den pladen? Det noen som kanskje har lyst til å kjøpe den hvis de liker dette her som vi spiller nå? Vi skal spille to låter fra den akustiske pladen, så skal vi returnere med litt mer gammelt etterpå. Gitarren stemt? Så begynner vi med en låt som heter Alone. Spring from the same source I've not taken My sorrow could not awaken My heart and joy at the same tone And all I loved alone Then in my childhood in the dawn Of almost all my life was drawn From every depth of good and ill The mystery which binds me still From the torrent of the fountain From the red cliff of the mountain From the sun that round me rolled In its heart a tint of cold As it passed me flying by From the thunder and the storm And the cloud that took the form And the rest of heaven was blue Of a demon in my view When the rest of heaven was blue Of a demon in my view
Tusen takk! Ok, så skal vi bare gå raskt over til åpningsbordet på The Acoustic Verses. Det en sang av Mr. Short here on my right side. Denne sangen kalt Sweet Leaf. Skal med folk her. Klar? Yeah. Nydelig. Ikke med likehet denne homoerotiske bondingen blant... Det den nye image vi prøver å få fram litt homoerotisk, det liker vi godt. Mer homofili, folkens! Vi skal avslutte med to låter fra Blessing in Disguise. Vi spilte her i 2003 forresten, var det noen som var her da?
Yeah. Vi skal spille faktisk en låt som ikke vi spilte da, som vi har tatt inn. Vi tok den inn til USA-turnéen vår. Nå skal jeg introdusere noe i engelsk, because we have some friends from Greece here. And this song is for you. This is called Lullaby in Winter.
Tusen takk for at dere kom her så tidlig på torsdagen. Nå skal vi avslutte med siste låt for, fra vår del for i kveld. Dette er så en låt som heter... Kenneth, er du den her, eller? Ja, jeg klarer det. Ja. Er du med, Tommy? Takk for oss, vi er Green Carnation. Dette er Myron & Cole, og tusen takk for at dere kom så tidlig for å se på oss. Speak to the world for me. I will.
all the reason to be. Tusen takk.